Riktig god ny uke, kan man si. Det vel mandag I dag, og vi I gang med en ny film. Ja, vi tilbake igjen på YouTube for dem som fikk med seg forslaget på... Nei, forslaget ser jeg på teststreamen på Twitch her forleden. Og... Ja, det gikk jo så som så, fløy fra Gardermoen til Ålesund-Vigra. Hadde følge med Paul fra Discorden, som da valgte å bli med på en tur opp dit. Litt trøbbel med streamen, ikke sånn veldig mye trøbbel med streamen, men litt sånn uerfaren trøbbel med streamen. Litt trøbbel med flyet, som viste seg faktisk å være en bug, om ikke annet. Sånn at vi skal prøve da å fly en liten tur I dag og se. Dette riktig nok ikke aller siste versjon, fordi at den kom vel ut versjon 225, I hvert fall siste jeg sjekket. Men dette her også en intern versjon som jeg fikk fra Zibo som jeg skal prøve. Ruta vi skal fly I dag altså ifra Bergen, for den som ikke kjenner seg igjen, til Torp I Sandefjord. Og det en ønsket tur ifra en av mine tittere. Husker pinere ikke hvem som kom med dem, Jo, det var Frozen Rangy som kom med den faktisk, så jeg nå. Så det takker vi for. Vi skal prøve å gjøre vårt beste. Det jo litt, litt ut på kvelden her, så det kan jo fort bli mørkt. Men vi good to go. Vi har fått ombord passasjerer, og ikke minst pushbacken klar til å pushe oss ut fra gate nummer 24. Vi ikke på Vatsim denne gangen her, men vi skal fly ruta til Sandefjord. Jeg så at det var ikke noe spesielt ATC-er online heller, så jeg fant ut at det var like rett bare å droppe dette her så enn så lenge. Det blir en spennende tur. Det en jækla kort tur, egentlig. Det jo røffe 7-3 minutter I lufta. Estimert 7-40 minutter, cirka. Flytur. Og avgang fra 35, og vi skal lande da på ILS-en på 18. Det har vært en del sånne ILS-bøgger ute og går I Zibo. Som jeg ikke har helt fått greie på. Jeg har spurt noen Navigraph for litt sånn forskjellig, så jeg håper at skydekket såpass lavt at vi skal klare å få til en håper å si, god landing der. Torp rapporterer jo fint vær. Det kavok der, 20 grader, nydelig vær. Vind 260 grader og 7 knop. Ikke noe store forandringer der. Så jeg tror det her skal gå ganske bra. Inne I cockpit så vi satt opp. Jeg skal gå og ta opp ruta her sånn at vi bare får briefa den. Det en GoCab 2 Delta Departure fra runway 35. Som basically tar oss da ut fra rullebanen på en runway heading. 350. Kan vi for så vidt sette her. Har ikke fått gjort det enda. 350. Der, og så vi en, skal vi se, zoom inn her, en kjapp turn etter Adido på 80 grader. Kan vi også sette der. Og faktisk bla litt mer, 80 grader der. Og så det en 167 grader etter BR831, 167. Så det blir rett og slett ruta våres der. GoCap 2 Delta svinger jo da videre etter Rolgu, som da tar oss rett opp til GoCap her. Videre så går ruta ifra GoCap. Vi kan ta den opp her oppe også for så vidt. Får vi den der. Stepper vi bare den igjennom. Tar oss opp til GoCap. Svinger videre til IP Mod og Ulmøg.
Og så får vi en relativ, ups, skjedde det der, fin approach inn der via BAPTO for ILS 1.8. 3000 feet above her, og vi skal vel intercepte localizeren røffler rundt 3000 her. Jeg håper å krysse fingrene for det går smooth I dag. Utover det så ikke så veldig mye på agendaen. Sjekka vi for så vidt. Fan, hva det som skjer der? Jeg skal da bare bla litt gjennom her. Step. Der topp på descent. Jeg ser den passer ikke helt, så skal vi faktisk da rette. Mens vi der. Fix. Skal vi se 70 da. Nei, vi må faktisk mer. 75. Åh, det var rått. 76, ja. Det ble faktisk litt for mye. Nei, det ble faktisk helt feil, det. 76. Der. Sånn. Der har vi den. Kun for referansepunkt. Helt greit for min del. Jeg har satt opp, RTO satt, vi kan kjøre gjennom before start checklist. Flight deck doors closed, den der, og den I auto, ikke noe lys her, så den grei. Vi har doors og windows, sjekker at alt ok her, supert. Autobrake RTO. Nei, vent, da skal vi se. Det var ikke autobrake. Det var anti-collision light det vi skal ha på nå. Så vi ned et knapp her. Første vi skal gjøre, som jeg ikke har gjort enda, det å starte APU-en. Da må vi selvsagt ha litt fuel. Seatbelt sign kan nå komme på. Åh, her må jeg faktisk endre. Her skal det stå, her står det speilvent faktisk. Hello daddy, where are your daddy? Ja. Reiser alene og sitter vel egentlig foran, tenker jeg. Så vi I gang. Men det skal egentlig være sånn som her da, tenker jeg. Jeg skal ta så få endre dette grønne der. Nydelig Norwegian, og ute så det altså Selma Lagerlöf som skal frakte oss til Torp I dag, LN-NOH. APU på boss, venter vi der, kan få på disse, få på litt window heat. Den ser greit ut. Left pack, right pack off. Anti-collision light on. Hører vi om jeg sier noe her. Boarding is now complete. Flight attendants prepare the cabins. Verify arm door standby for all call. Cabin crew, arm slides, cross-check and report. Thank you. Ja, ladies and gentlemen, welcome aboard this Norwegian flight to Sandefjord Torp on behalf of my co-pilot, som jeg skal kalle Anna, Arthur Otto. Estimated time is 47 minutes, no significant weather on route. We are estimated to be off gate shortly. Just sit back, relax, follow the safety video, and we'll get back to you on cruise level. Det vil si hvis jeg husker det. Thank you for flying Norwegian this evening. Og hører vel cabin personellet bak der også som informerer litt om. Flight attendants, please prepare doors for departure, cross check, standby for all call. Yeah.
Den god, vet du. Da skal vi ta og taxe. Before taxi, nei, before start har vi gjort. Vi skal bare sette transponder til Alton, og så vi shortly I gang. Home, ground service, GPU disconnect. Doors. Ground service, cabin lighting, medium, medium. Prøve å bruke litt mer av disse grønne her, det synes jeg, hvis jeg husker det også. Det det mine store problem å huske ting. Skal vi se, better pushback, start pushback. Please show me where you want to go. Skal vi se, jeg tror vi tar den opp her. Ut på viske der, tenker jeg. Sånn. Røffelig der. Tow connected and bypass pin and circuit. Release parking brake. Parking brake released. Den der. Den greit. APU må vi ha på. Verify duct pressure veldig viktig. Så ikke så får vi ikke så veldig mye start. Den for så vidt grei. Alt ser ok ut der. Og parking brake released. Starting pushback. And you may start engines. Yeah, will there be number two in sequence? Yeah. Wait, it come a little gate night or so. ENTO rotation there. Start well, all oil pressure at there. Når med pushen vår ser greit ut. Lights go out. EGT på vei opp. En rotasjon, vi har fuel flow og low oil pressure ute. Start to cut out, lights out, 2, 4, 6, engine is stable, starting number one, low lights, thing and add, enter på 25, insert fuel, lights closed, low oil pressure out, EGT is rising, and en rotation, and we have fuel flow, and 1.4, 1.5, and wait for 1.6, 1.7, great that there are vibration here, 55, start to cut out, and lights out, man. Oh. Operation complete. Set parking brake. Parking brake set. Disconnecting tow. Stand by. 246. 246 engine is stable on the bus. Continuous, continuous. APU off. APU bleed off. Light pay. Ah, kan vente litt med den faktisk. Vent til å bare disconnect der. Ja, we have two good engine start. You're clear to disconnect. Thank you for service this evening. Bye bye. Klokka. LN-NOH.
tow is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the right. We'll see you next time and have a safe flight. Thank you. Probe, probe. Pack, pack, gonna come up. Isolation valve, denne grei, denne grei. Venter på pinnen. Han har pinnen, vi viser tommeren opp. Den god. Setter flaps 5. Reset fuel flow. Og tar opp der. Full left center. Full right center. Full forward center. Full back center. Og full left rudder center. Full right rudder center. Blank the lower D, you turn off lights, og vi skal altså, skal vi se, må vi skifte litt. Vi står her, vi skal taxe ut Golf, og tar vi Yankee, og Alpha 9 for departure, runway 235. Etter departure, så, oi, zoomer litt ut. Klatter vi bare ut, følger ruta, rullgu, tar vi det videre til Gokab, og så Auregonne. Initial climb clearance 6000, også satt på boksen der, og en standard RNAV-SID. 304 nautiske mil, 5 grader opp til 4000 fot. Det skal gå veldig, veldig bra. Before taxi. Generators are on, probe heat on, anti-ice ikke required, dem off, air condition precipitation packs i auto, isolation valve auto, engine start switches to continuous, flight controls checked, flap set 5 og lights confirmed, APU off, bleed off. Da, gutta og damer eventuelt, taxer vi til rullebanen. Taxi clearance received. Taxi light on. Brakes released. Full forward, no warning. Røffelig 30 skal holde greit. Vi cleared right. Og da blir det ut her, og så bort Yankee. Taxi utrolig fort den Ziboen her, altså i hvert fall i forhold til Tolis Airbus, som jeg synes en litt bedre taxi-speed. Det for stort sett vanskelig å translere dette her, eller translere det noe som heter, og oversette dette her til SIM, hvor fort egentlig det i der, men jeg tror det jeg vil påstå det at Tolis kanskje en litt bedre speed på taxien. Det vil jeg tro. Oi, her må vi jogge følge med hvor vi kjører den også. 15. Synes egentlig dette her ganske grei speed å taxe på. Bare følge litt med på denne der. Jeg synes den kanskje litt lett her. Føler at den ikke har så veldig mye drag der. Vedereda kan vi sette på. Og DK står i alt om. Se, han øker i fart der, og nå har jeg en trøst idle. Jeg vet ikke om det noe bakke av særlig stor betydning her. Men det greit, da kommer vi for så vidt fortere ut av flyplassen. Her kommer turn. Lights on, taxi light off.
microbes. Thank you. Bremser ned litt der, autotrottle. Og Tara. Before takeoff checklist, flaps er set 5, green light, stabilizer trim er... Hvor har jeg den knappen den? Vri oss litt. 5.25 units set. Og cabin call er given og received. Received er vel kanskje, men det er given som står på checklisten. Og det er en ekte 737 Norwegian checklist. Skal vi se. Vi er clear der. Ser i hvert fall ut. Clear det oppi der, så den er greit. Taxer vi oss bare ut her og liner opp. Ser vi etter 3.50 der. Omtrent der. Good enough. 3.48. Bremser kanskje litt tidlig der. Den greit. Da vi klare for takeoff, folkens. På vei til Sandefjord Torp. Vi setter... 40 knots der. Stable, toga. Light forward pressure opp til 80 knots. Omtrent halve joken inn. Begynner å slippe en gradvis fra 80 til han når 100 cirka. 80 knots, begynner å slakke av. Den grei, 100 knop, vi ute helt. V1. Rotate. Rotate. Positive rate. Gear up. LN-NOH. Bergen, eller Flesland departure, North Satellite 1-2 passing 2,000 feet for 6,000 feet on et eller annet kokav 2 delta departure. Yes, we are ready, flight level 180. Check. Og up. Flaps. Timer var det skulle starte, helvete, jeg glemte henne. Altid denne helvetes klokka. Unnskyld språket. Glemmer jeg hver eneste gang. 2.30. Turnen kan vi ha 2.50. 3000 feet. Start der. Standard reset, VNAV engaged. After takeoff checklist, engine bleeds are on. PAX in auto, landing gear up and off. Og flaps, skal vi se, sjekke her. Flaps up, no light, og altimeter set cross check, passing 5000 feet now. Venter vi på turn vår der. Reset MFRA også greit å gjøre. Sett om vi ser noe ut av vinduet her da. Ser ikke så mye av han her. Utvendig.
Da fører vel Bergen sentrum inn her. Feet, start over turn. Følger opp heading-bøggen til vi mister automatikken der. Passing 7000 feet, standard is set. Continue, sjekke AVI 7. Vi må ha den på, og litt anti-ice tenker jeg her. Muligens, vi får litt anti-ice. Setter ignition to continuous enn så lenge. Følger litt med. Forløpig ingenting. Vi kan sette den på etterpå. Landing lights off. Seatbelt sign off. Og cabin pressure 4.2 psi. Og temperaturen ser for så vidt greit ut. Setter den på AUT. Så har vi en fin temperatur ut ifra den. Continue climb, flight level 310, snow shuttle 812. Da vi på vei opp mot vår cruisehøyde, som I dag 31, altså 31.000 fot, flight level 310. 4.1 total. Skal bytte nå til her og kikke. Page 3. Ja, 4 faktisk. Godkab det vi på jakt etter. 3,6 tonn, brukt 1,1. Se som vi når litt. Der, anti-ice på. Ja, da var vi faktisk ute igjen. Venter bare å se hva som skjer med denne her. La den stå på litt til, ja. Så som en ganske greit laget her. Ja, vi får se om vi kommer borti noe der etterpå. Må si jeg irriterer meg den der klokka her, altså at jeg ikke har en sånn rutine på en husk timer for pokker, husk klokka. Det ikke sånn super, super krise. Men, sånn det. Følger I hvert fall litt med hva som skjer her. Og den har du med I kabinen da. Koser seg ved å kikke på, på skyene. På tyene, holdt jeg på å si. Halla, står til med deg. Amra babyen, ja. Den grei. Og han her har fått en eller annen skade I nakken. Så han håper jeg har det bra. Så jeg skal følge med hele skallen hans er delt I to her. Det for meg. Bak meg, og hallo, du ser på.
Han er der nesten mer creepy. Ja. Det veldig low poly. Han har sett som han har fått seg kutt I... du Livy, broder? Du Livy? Ja, og kabinen light må vi... Vi take-off, så vi venter litt til vi kommer til cruise, tenker jeg. Passing 2 der. Vi 6.6 units, PCI. Og temperaturen ser ut til å holde seg noenlunde stabilt. Så den veldig, veldig, veldig god. Top of descent kommer her. Eller top of climb kommer der. Det ser ut som top of descent faktisk der. Så det ikke lange flyturen dette her. Altså, det nesten litt sånn opp og ned. Men det såpass lenge siden det har vært en flytur nå, så... Eller, det jo egentlig ikke det for dem som har vært og følt med på Twitchen min. Hvordan jeg driter meg ut I real time. Så følg med på... Det kommer en offisiell Twitch-stream som jeg kommer til å annonsere og planlegge litt I forkant. Kom gjerne... Ja, jeg har egentlig veldig mange forslag som jeg burde ta. Så da kommer det til å bli en som passer lang tur. Over en time og lang, kanskje. Hvor vi da kan sitte og chatte litt og ha det kjekt. For meg så Twitch egentlig veldig snodig. Jeg har ikke helt finnet ut alt sammen der ennå. Blant annet med sånne event-ting og shit som popper opp, holdt jeg på å si. Det skal jeg teste og finne ut litt mer av. Jeg har koblet til en bot der, sånn at det går an å få taste opp tre kommandoer. Det specs, plugins og Discord. Så det skal fungere. Utover det så vet jeg ikke. Jeg som jeg sier på streamen at YouTube blir primærkanalen. Og så kommer jeg til å streame sånn innimellom til den der Twitch-greiene. Fordi at det kan være for eksempel noe gruppeflighter eller et eller annet sånt som kan være litt morsomt. Det får vi se på. Vi får se hva som skjer der. Det I hvert fall en Twitch-stream, den offisielle Twitch-streamen fordi at vi har at jeg har nådd over 500 subs på YouTube. Det jo helt insane. Og det begynner å nærme seg 1000, og hvor jeg har faktisk sagt at jeg skal fly opp ned fra Bergen til Oslo, og det kan jo bli veldig artig. Jeg vet ikke om det går engang, men jeg skal I hvert fall gjøre et skikkelig realt forsøk med et eller annet fly som egner seg til det. Jeg kan sikkert skru alle noen systemer på Airbusen, flycomputere der, fuck og e-lack og alt mulig sånn, og så holdt jeg på å si flippen rundt og fly der. Det skal I hvert fall bli veldig morsomt. Det kan sikkert bli en ting. Skal vi se, nærmer oss cruise level her. Holder fin speed. Litt små turbulens akkurat her, urolig luft. Det sikkert fordi at vi har dette skylaget som her. IP mod og temperatur. Vi har fuel, skal vi se, 3,5 der og 2,50. IP mod, der skal vi ha 3,1 og 1,7 brukt, skal vi se. 3,1 da, så vi ligger egentlig ganske godt an. Jeg tror faktisk vi har brukt litt mer enn det vi skulle I forhold til flyplan. Fuel used. 1,22, så det ikke så ille, altså, egentlig. Og vi fortsatt 50 nautiske igjen til IP-mod. Snart oppe på cruise også, så... 1000 to go.
Den er grei. Skal vi se. VOR 1385 klokk. ILS-en ligger inne. La inn før vi kjørte. Skal vi se. Det er 1385. Legger vi inn Sandefjord Torp, og de er nå tunet. Venter vi nå til vi når top of climb. Og I mellomtida så kan vi kutte ut noen flyplasser her. Skal vi se, Arrival blir vel Ulmug 2 Sierra. Det en æren av Arrival. Tar oss fra Ulmug inn til Mopap, inn til Bapto. Og samme ruta som egentlig vi så. Med en approach som blir en ILS Localizer Runway 18. Missed approach, climb straight ahead, 3000 feet. At distance 14,3. Eller Torp VOR. Start turn right direct VOR. Continue climb to fly 5000. Og enter holding. Expect vector back for a new ILS. Max 210 viktig å sjekke her. Her står det max 210 hvis det kanskje litt umulig å se. MSA 3002, 3009, så vi kommer inn her. Vi må holde I hvert fall 3002. Vel sikkert på grunn av et eller annet terreng, kanskje. Et eller annet der. Det var vel dassen som klanka. Skal vi se. Vi skal ha progress. Det 2, det 6. Strekker fra 6. 58,8. Inn med den, og flap 30, 108, 176 satt. Straks. 170, oi, og ikke den jeg skulle bort hit. 176, 176, og heading kan vi også oppdatere. Sånn, og ILS-en 481, den kan vi sette med en gang, skal vi se. 481. Ikke zoom ut. I hate you. Sånn, 481 der, autobrekk 2. Ja, det faen meg, det glemte jeg å vise. Boeing OPT, onboard performance tool. Landing dispatch er en torp. Dette først og fremst, dette her et verktøy som I utvikling. Skal vi se, jeg skal bare få meg her, så jeg ser hvor jeg nærmer meg. Dette I utvikling, og fortsatt I alfa eller beta. Jeg skal legge en beskrivelse til den Discord-serveren du kan joine og få med seg oppdateringer på utviklingen av dette. Den ment til å herme etter Boeing sin egen app. Det dry. Vinden rapportert til 260 at 7. Temperatur rapportert til 7. Og QNH rapportert til 1006. All operational, flap 30 og aircondition on og engine, ikke noe anti der. Normal wait, quick turnaround time sånne ting. Normal, vid eyes, vid 50, så vi kan også ta den. Da må jeg faktisk inn der. Landing 58,8, skal vi se. 58,800. VRF 5, den grei. Brakes, autobrake 2. Kalkulerer vi den. 2096 meter den. 1,46 sier VRF her. Det faktisk ikke så veldig ille. Reset altimeter, den grei.
150 her, eller 40 kan vi sette. Da starter vi straks descenten vår. Pressurization er greit. 7.8 units. Temperaturen er grei. Ser veldig greit ut. Ser ut som det er en del skyre. Det skulle for fankerne være kavok. Recall. Autobrake er satt til 2. Landingdata er VREF 141. Og minimums er satt for 8-1. Approach briefing er da complete. Tar igjen profilen her ganske enkelt, og så videre. Bytter vi til ILS-frekvensen der. Ser ut som det er litt fint vær bak her i hvert fall. Det er sikkert bare sånn lite skylag som ligger i nærheten. Flight level 150 below, så vi 140, så den grei. Nydelig, folkens. Da vi faktisk på vei. Ja, vi kan ta opp flyplasskartet også, egentlig. Vi kommer jo inn her og lander etter hvert forhåpentligvis på 18. Heading 177 står det der. Aircraft minor tech, no allowed to perform, ok. Så bla bla bla, neither before departure, den grei. Hotspots der, vi skal prøve å rekke whisky 2. Hvis ikke så tar vi der og tilbake på whisky 1 inntil terminalen. Takeoff will be runway from der. Whisky 3 3000. 2005 from runway ring. Ok. 2800 da, så autobrake 2 veldig greit uansett. Kom igjen da. Bli litt finvær. Jeg reiser jo til Østlandet for å få finvær. Garantert. Vi på profil. Descender perfekt. Virker som den testversjonen her ganske grei i forhold til den andre jeg prøvde. Så få opp litt rann, skal vi se. Litt rann sånn. Ellers det ganske greit. Irriterer meg litt rann den der oppdateringen til Active Sky. At de nå har holdt på så lenge og ikke engang klarer å fikse det. Tyder på at det er et eller annet som er relatert til X-Plane i seg selv. Det får jeg håpe blir i hvert fall fiksa i X-Plane 12, som kommer etter hvert. Da vi snart ute av skyene. Progress. Torp 1949. 20 minutter igjen. Kabinpersonellet vil nå si følgende. We will be landing shortly if you have any remaining waste and menus. We will pass through the cabin and collect it. Make sure you stow your hand baggage under your seat and or into the overhead stowage bin. The lavatories will soon be closed. We would like to remind you that smoking is not permitted at any time. Og skal vi se, vi vel nå... Ja, vi litt høyt ennå, faktisk. 20.000, cabin pressure 6.2, og vi i en steady descent, så den grei.
vær, vet du. Nå snakker vi vær. Disse jo fine. Vi får et eller annet utsiktsbilde også, faktisk. Og vi kommer innover her. Ja. Artig. Jeg skal ta... Det var noen som etterlyste det at når jeg etter at jeg landet og tok en replay på landingen, så at vi da kjørte også en sånn ut av passasjervindu. Det kan vi jo helt klart gjøre. Og så satser vi på at landingen ikke blir så dårlig. Når det gjelder, jeg får masse spørsmål om det, men når det gjelder disse her landing-kalkulatorene og så videre, du har jo for så vidt også en her. Der, approach rating. Jeg synes det bare piss, hele greia. Unnskyld språket. Har ingenting med å lande et fly å gjøre. Greit, du prøver å gjøre ditt beste for å få en smooth landing for passasjerene sin del. Men er du nødt, så slenger du flyet ned på bakken uten å knekke hjulet. Det jo som Boeing sier selv. A smooth landing is not a criteria for a safe landing. Så må du sette ned flyet. Forhåpentligvis innenfor touchdown zone. Forhåpentligvis så smooth du klarer, men vær bestemt. Du skal ned eller gå rundt. Planlegg for en go-around alltid, og landingen bare en bonus etter det. Skal vi se, hvordan ligger vi an med den? Vi må videre nedover etter den, så vi setter 6000 fot. Priselekter, skal vi se. 6, ja. Og passing flight level 150. Clear to flight, altitude. Setting standard pressure 1006. Simple sign kan nå komme på. Ha på noe lys ute. Ja, den ikke noe vitser, for den ikke noe hjulet ute. Så den grei. Logo light står på. Ja, vinglight trenger vi ikke. Her har vi vel Sandefjord under oss, kanskje? Nei, kanskje ikke Sandefjord. Ja, kanskje. Usikkert. Not confirmed at this point. Ikke bekreftet flyplass. Jeg synes det fortsatt litt høy fart her. 240. Der i hvert fall for høy fart. Der vil jeg ha 200 på BAPTO. Nei, ikke den. My bad. 200 på BAPTO. Og hvis du nå sletter opp av 4000. Så 10 meter der er 6, 6 ganger 3 er 18, og vi er fortsatt litt for høyt. 3000 er greit. Ta speedbreaken litt ut der. Hjelper til. Speed intervent. 5, 2000 der.
ILS-en er kommet inn. Ikke noe magenta diamonds. Det har vært en del problem. Jeg håper den kommer litt nærmere flyplassen. Hvis ikke så må det bli en visuell landing I dag. Vi venter rolig på den. Fortsetter vi descenten vår der. Jeg tror vi good to go med Vinav der igjen. Speed break opp, tilbake. Nærmer oss der. Tar igjen profilen vår. QNH'en satt. Transition level 8-0. Passing through greit. Kikk litt der, flyplassen foran oss. Ser greit ut der. Mopap. 3,1 tonn jo godt med fuel. Og 8000 til 3000 5. 5 ganger 3 det 15, så den vel litt høyt, synes jeg. Fortsatt veldig høyt. En 08 30 jeg satt på begge to. Speed check, flap 1. Ikke noe bugs her I hele tatt. Det jæklig irriterende. Det burde vært der allerede, synes jeg. Vi alt for høyt, egentlig. Til 3000 der. Ser ut som det kan bli en manuell landing her, altså. Jeg kan prøve å gjøre en ting der. En 08-31. 30 der. Kommer ikke igjen denne her, altså. God damn it. Kanskje vi litt høyt. Speedbrake der. Ikke noe ILS-informasjoner her, så autothrottle disconnect der. Den grei, vi må bare ta den sånn. Vinav. Åpne speedvinduet der, setter 200.
8,000 to go. Ikke noe ILS-informasjon her i hele tatt, så dette her klart en bug. Med mindre den kommer nå snart. Vi prøver å sette en til, 108.40, og jeg får prøve å lure en. Nei, går ikke an. 8.30. Det ikke noe ILS her, altså. Det forbaskede bug i enten eller. Speed check, flap 5. VOR sett. Vi kan prøve. Jeg tror ikke jeg skal prøve der. Thousand to go. Jeg prøver å prioritere å komme meg ned. Da, så lenge du ikke har noen magenta her, diamanter her, så det ikke noe vits I å ta noe og trykke noe approach. Det lar seg ikke gjøre. I det hele tatt, det veldig travelt, eller veldig kjedelig. Det her pratet jeg med Zibo om senest I går kveld. Tok en del testflighter her, da fungerte det greit. Ikke nå. Så her det en eller annen tulleting. Vi tar en visuell landing. Den grei. Der rullebanen her. Kickback, 160. CI-16 der. Gear down. Speed check. Spoilers arm. Og hva skjer nå da? Hva skjer nå? Kom igjen da. Ikke noe bug her heller. Ok. Disconnect. Her det et eller annet feil med flyet. Autotrottel. Merkelig opplegg. Vi må I hvert fall begynne å descende, det helt klart. Flaps 25. Speed 48. Landing light off. Start switches to continuous. Passer på der, så vi tilbake igjen på profil snart. Jeg har på flight director her. Recycle dem. Vi litt under der. Vi på papi. Trimme den her ut litt randre. Travelt den, men det må vi være forberedt på. Prøve en normal approach. Vi for lavt. Vi må opp.
Små bevegelser. Runway insight på papi. Vi må litt mer ned. 1000 feet stabilized, Mr. Perch altitude set. Ja, den står på 3000 initially. Det skal være 5. Ups, mitt vind her også. 700 fint. Flaps set. Landing checklist, cabin call given, engine start resistance to continuous, speed brakes armed, landing gear og flaps. Alt for høy fart. Lider vi bare opp av nå. Litt for høyt. Tilbake igjen på papi. Der. Minimums. Litt lavt. Reverses set. Vi rekker ikke viske 2 i hvert fall, det helt sikkert. Da tar vi bare naturlig approach inn der. Vi tar neste. Speed brakes up. On the go. Da kom speed brakes. Så tar vi bare den inn her, tenker jeg. Roer vi sakte og sikkert ned her. Easy, easy, easy. Det ser ut som vi mistet ene engines der også, faktisk. Da må vi i hvert fall ha noe APU. Det rota til der. Ser også det her. Det greit. Vi en generator der, i hvert fall. Sånn. Cleaner opp flyet der. Og den kan nå komme av. Probe hit om på den ene. Systemet, mastercoursen grei. Vente på APU'en der. Takser oss rolig til gate. Tara av til alt off. Med radar off. Vi ikke på bussen, skal vi se. Vi tar taxi bare bort her, vi. APU på buss. Reset altimeter. Nullstille indikatoren. Og 1001. Stopper timeren, 41, 37 minutter. Vi ikke så veldig langt unna, skal vi se. Vi tar gaten her borte, vi tror jeg. Run return of flight, bla bla bla. Disse kan nå komme av. Og turner her.
Den så ut som en kul gate. Vi tar den vid. Her står det faktisk en trapp også, så det veldig behagelig. Sånn, ikke blende gate-personell helt forferdelig. Jeg var for så vidt ingen her heller, så det veldig greit. Så litt til ved. Der tenker jeg. Og parking brake er set. Vi on the bus. Two blue, one, eller one blue, one red, og engine også dead. Venter vi til den her kommer inn under 20. Cabin crew, disarm doors, cross check, and report. Der, anti-collision light off, og seatbelt sign off. Sånn, og ground service, GPU connect. Ja, for så vidt. Vi disconnecter den enn så lenge. Det var litt annet jeg glemte her, var det ikke? States to stove, hva er det vi skal være? Sånn. Lights are on, den grei. J-demper, dette venter vi litt med til vi tatt replayen, faktisk. Først vil jeg si hjertelig velkommen til Sandefjord Torp i dag. Problemet med ILS-en, vi bestemte oss for en visuell innflyvning. Heldigvis hadde vi været med oss i dag, hvis ikke så måtte vi mest sannsynlig divert det. Vi hadde Gardermoen som alternativ, og det hadde vi da flytt til, for der vet jeg det at ILS-en i hvert fall fungerer. Og jævla kult lys dette her da. Skikkelig kult lys. Her må vi faktisk kanskje ta et lite bilde før vi setter i gang. Veldig kult. Likte skinnet her. Så får vi se på replayen da, før det blir alt for mørkt. Der. Det var ikke så ille det der. 2500. Se hvordan dette blir. Selma Lagerlöf, hun er, ser ut som er jævlig forbanna, men hun er en god mor å ha og passe trygt på oss når vi er ute og flyr. Svensk forfatterinne. Synes ikke dette var vel grei, vi var vel ikke på touchdown sånn i hvert fall, men vi var innenfor, det helt sikkert. Ah, grei landing, synes jeg. Ned, trygt og solid, holder senterlinja perfekt. Synes ikke var så ille denne der. Skal vi se? Oi, må vi spole litt forover. Små korreksjoner der. Det ser veldig ille ut i høy fart. Sånn. Tar vi den der. Så ser vi ut der. Se solskinnet i flapsen her. Ser jo veldig stille ut da. Ja. Og så pleier jeg å sitte sånn og se, og jeg da, for å se når kommer flyplassen. Og tradisjonelle rød lyset på motoren er veldig, veldig deilig. Her kommer det der da, og da vet vi lander snart. Speed brakes up. Jævlig tjukke elektrovire. Thruster reversers.
Her kommer bygningene. Tårnet. Må jo få med oss at flapsa går opp og tenker... Hei! Snøys du også, var du? Korona? Her kommer avkjørselen nå. Her kommer flapsa. Åh, hør den lyden. Åh, beste plasseringen på hele flyet. Så litt sånn halvjerk ut da. Dette er viewen du har lyst til å se, vet du. Åh, rullebanen der. Hva er dette for noe? Ikke vits å begynne å snorke ennå. Ja. Nydelig, folkens. Lagerlöf. Nei, jeg tror vi sier oss godt fornøyde med den lysa. Det glemte vi jo da selvsagt. Doors open, service cargo doors, ground service, air stairs. Og da gjenstår det. Og ja, vi kan jo forstå vi bare skru av noe litt her. Så har vi gjort det i dag også. Vinduet trenger ikke å stå og være glovarme. Packs off. APU lift back. Oi. Sånn. Isolation valve open. Logo lights steady er greit. Du kan stå på enn så lenge. APU off. Ja, det kunne vi for så vidt stått på da. Da må vi GPU connect sånn, tenker jeg. Så er vi tilbake igjen. Sånn, da gjenstår det bare å takke for oss i dag, og ønsker dere hjertelig velkommen til Sandefjord Torp. Håper dere har hatt en flott tur med oss, og håper at du flyr Norwegian igjen. På vegne av kaptein, jeg skal kalle han da, Hans Arne Rotmo, neida, ikke, uff. Kaptein Truls Bjarte Hansen og meg selv, så... Ønsker vi deg en riktig fin mandag. Ha det godt, så ses vi snart.